Okay. Okay, guys. When did you lost your virginity? 16. 16, you? 17, surprisingly. Okay. When you have sex, do you like want the woman to feel like the most out of it? Yes. Yes. Absolutely. Yes. Yeah, yeah. And when the girls, do you feel when girls have like fake orgasms? Yes. Yes. Never had a fake orgasm. Okay. So I wouldn't be able to tell you, but anyways, I've heard stories about people that have had sex with girls that never had a fake orgasm. You can tell. Biology. And our last question is, you prefer blondes or brunettes? Brunettes. Both at the same time. I guess we come to order. I'm a little bit like, no, I can't. Vi kan holde for det mistet jeg gjort. Jeg kan heller så veldig mye for det var klart. Kom hele tiden. Det er som var 15. Ja, no. 14 faktisk. 13? Ja. Oi. Er det oppe til det? Nei, vi ikke i forhold, så det ikke sånn. Bare hvis du ikke fotball, er det greit. Så er vi i forhold. Så dere har ikke noe sånn her friends with? Nei. Hvor mange ganger har du hatt sex? Hva spør du om? Hvor gamle er dere som sier? Jeg er 16. Vet du hva? Skal vi stå opp til? Nei, ikke. Må vi svare på det? Kommentarer. Når var dere mistet jomfruen? Niende klasse. Hvilken posisjon du tror du har? Hvorfor spør dere om det er helt ærlig? Hvorfor skal skolen være? Det er en prosjekt. Ah ja, ok. Nei, det er ikke. Tror du greier å holde deg seriøs? Ja, hvor er det? Jeg er hjemme. Ah ja, ok. Nacke vitsa